So good. Bra. Nei, men det må du... Nei. Du er helt sikker på, altså. Jo. Nei. Kom på plass. Ja, mye positivt. Vi må gå trimme nå. Da hjelp meg litt med trimmingen, da. Det blir det. Han holder litt på den grunnen her også. Nei, brant den. Faen. Så la du klare å hovre invertet da. Ja, jeg driver og tester den, og da måtte jeg bytte blad. Det var nøye. Ja, dette er bare leikbar. Jeg herger med den da. T-rexen der mot den tør jeg ikke å fly. Oi, nei! Ja, litt rolig, vet du. Spesiell plastikk. Da måtte du lima. Men det løst, da. Nei, det halen, altså. Du ser nå. Du ser. Hvor nærmere jeg kan gå til dommeren. Han catcher meg før, da. Mens jeg flyt. Eia, som er som passer på. Ja, du catchet meg i rulle, så... Det blir vondt i øya. Det er blant halvdelen. Jeg er overrasket av folk som kaller meg før, at det er lettere å fly helikopter i virkeligheten enn simulator. Men jeg synes jeg ikke er... Altså, for først, at du vet at det er... Ja. Det er for mye variabler. Jeg sier, når jeg slipper stikker nå, så jeg begynner å fly annerledes. På simulator, du skal bare spå deg. Det er ikke noe riktig, da. Jeg bruker tilfelle til den min her. Svarer ikke på hår, så du står rolig. Det er voldsomt, da. Har du god råd, eller? Hæ? Har du god råd, eller? Nei, nå tør jeg ikke mer. Nå driver jeg bare kretsen, da. Nei! Dette er bare en der, da. Jævla godt. Kretsen, da. Jeg hørte hva et eller annet. Vi brydde på den. Du må synge! Du må snikke litt bra, eller? Ja, det var ikke så jævlig. Jeg synes det er på det, det mangler en, men det skal være påbud med bærene dine. Du akkurat i dødsona. Krasher Det virker faktisk som han går ok i dag.
Ja. Jeg har ikke konkludert, hvordan man ser på flest problem. Ja, jeg så det. Grønnske. Jeg tror du skal ha gøy.